du kan ikke parkere den. For din sønn kjører bil. Ingen bevis på hva jeg som kjørte. Hvorfor får jeg lov å kjøre da? Litt mye gass ut av svingen, og så går det rett ut. Ja, jeg kom jo her med stor selvtillit og mye tro på meg selv, selvfølgelig. Jeg var jo litt ut på forsiktig, kjente at dette var ikke så veldig lett, og så fikk jeg Lennarten på besøk, og så tok han all selvtillit. Jeg gikk helt i bass. Jeg slipper bassen nå, så går bilen, altså du slader mye mer. Holder du en jevn gass, slipper gassen rolig og gir gass igjen, da skifter han side. Jeg skifter jo side når bare vi bruker gassen på sladen. Så da var det bare å spise lunsj og lure på om vi skulle reise hjem, for dette var jo ikke noe særlig. Men så dukket opp en annen Christian Bakkerud og tok oss på en runde. Det ser veldig skummelt når du kjører sånn prisen her. Når du svinger for mye den retningen bilen egentlig skal gå, så er det at i det hekken kommer da, så er det veldig lett for å komme på etterskudd. Og da kommer du veldig feil ut av den. Du styrer egentlig med bakhjulene. Oi, det er ikke meg altså! Fikk litt fiks og triks, og så var det å prøve oss for oss selv, og nå, dette bør min kone være med på også. Ja, det var han. NRK. Han lå bak. Ja, ja. Her var det varmt. Her er det varmt, ja. Jeg vet ikke hva som skjedde. Adrenalinet tok overhånd, det er vel det vi kaller det. Ja, ja. Jeg beklager. Det er sånn handicap-parkering. Det ser sånn ut. Ja. Vi er Torben Haiker. Hva bil altså? En Datsun. Er det de nye? Ja, forhjulstrekk. Full av bensin. Tom, tom. Han er tom. Nesten tom, tom. Hva har gått på deg? Jævla flott, altså. Bare kjørt ut en gang. Gå vekk! Nå kjørte pappa ut i grøften igjen, og nå må jeg ut igjen. Føler du tryg der bak? Kanskje bare bilen står der nå, så går dere heller bort og koser dere. Ganske flaut, egentlig. Jeg elsker å kava. Skal vi se om det er svårt nok? Ellers da, var på hytte det siste.